Det var dagens første. Jeg hadde en kraftig bom her, bare 200 meter lenger ned, så den her smakte godt. Det skal sies at det var ganske kraftig bom på første skuddet også, men det datt heldigvis på andre nå. Så den var faktisk trykt ganske bra i dag, og det er litt overraskende. Ganske brun den her til at det er slutten av oktober. Jeg lover godt for resten av dagen. Kjenne på meg. Litt for langt.
Jeg vet det er to jegere bortover der, så. Siste jeg på kvoten. Har til tre sekken, ja. Kun lyrip, faktisk. Det har vært mye action, det har en del bombing, men jeg truffet litt rann også. Så da går det greit. I tillegg sett veldig mye fugler, da. Enorme flokker med fjellrip. Så det var en bra dag.